Jeg vil ikke se for mye sminke, for sminke litt sånn der overkompensering. Det litt sånn usexy med sminke. Så tonen det litt grann ned. Og så en annen ting, hetsko. Sånn som du på en måte. Vær naturell. Det sexy at du må vise hvem du Det sexy. Og så fottøy. Jeg kan ikke få sagt det godt nok. Godt fottøy utstråler enormt selvfølgelig. Ikke gå med høy heller. Gå her med Converse eller joggesko. Det Men det Converse godt fottøy. Det tror jeg innleggsordning. Andre, Åse Bør, kan et råd til min pjokk, det at dette har jeg innsett kanskje litt mer i nyere tid, at om du ikke får viljen din, for eksempel du min kompis igjen, du skal velge et film på kino, du skal gjøre et eller annet, hvis ikke du får viljen din, ikke syt og klag, og bare godta det, og vær litt stor, se litt stor på det. Selvfølgelig skal du prøve å få